Hva faen skal jeg skrive på yrket da? Influencer! Æsj! Da er jeg på vei. Jeg gruer meg. Hjertet mitt banker veldig akkurat nå. Det er ganske intenst. Jeg trodde jo ikke at jeg kom til å få svar i dag. Så jeg var ikke forberedt på så mange følelser på en og samme dag. Hallo! I dag så er det 3. januar 2022. Så godt nytt år! Godt nytt år! Den videoen her har ikke helt blitt som jeg hadde sett for meg. Først så jeg for meg at den skulle bli en del av Vlogmas som jeg hadde i desember. Og så tenkte jeg at det bare kunne bli vlogg etter desember. Men jeg har litt flere tanker jeg har lyst til å dele med dere. Så derfor så tenkte jeg at jeg skulle bygge videoen opp på den måten. Her. De som har fulgt meg en stund på YouTube, trenger ikke å ha fulgt meg en stund heller. De som følger meg på YouTube vet at jeg er en veldig åpen sjel. Jeg har aldri hatt noe imot å dele mitt liv, mine følelser, mine tanker, mine erfaringer. Og jeg har vært veldig åpen og personlig med dere på kanalen. Litt fordi det har vært en terapi for min del. Men også fordi at jeg, da jeg var 14 år, så cravet jeg så ekstremt en person å se opp til. En person som viser at livet kan være tøft for mange, men som allikevel velger å leve livet videre og tar utfordringene som kommer så godt det går. Til tross for ganske mye drit som jeg har opplevd, så sitter jeg her. Jeg sitter her i min stol! Og det er en grunn til at jeg gjør det. Det er fordi jeg har valgt det selv. Det har vært ganske mange perioder opp gjennom mitt liv hvor jeg har ikke villet leve, men jeg har allikevel fortsatt å gjort det. Og den reisen som er mitt personlige liv, har jeg lyst til å dele med dere, fordi jeg vet så godt hvordan det er å være ung, og uviten, og frustrert, og alle følelsene som bare finnes. Det vet jeg ikke svaret på. Fuckings drittsir. Og der er det litt strøm, så to sek. Er det mulig? Har du så god flow? Skal vi se. Kort og greit. Jeg har lyst til å vise dere at til tross for disse tingene, så kan man klare ting. Da jeg var barn så ble jeg diagnostisert med ADHD. Som 18-åring så fikk jeg også depresjonslidelser, moderat depresjoner og angst. Jeg fikk faktisk også en til diagnose som jeg ikke husker navnet på. Men den har jeg glemt. Så whatever. Og jeg har på en måte bare alltid levd sånn. Jeg hadde jo et enormt støtteapparat rundt meg da jeg var ungdom og tidlig voksen. Og det var jo barnevernet, og jeg hadde så mange rundt meg som hele tiden hadde tråder overalt som kunne hjelpe meg. Psykologer, helsesykepleier, psykiater, everything. Da jeg var 21, så sa jeg opp mitt abonnement med psykiater, så flyttet jeg til Drammen for å begynne på folkehøyskole, og tenkte at nå er jeg klar til å prøve å leve livet alene. Og etter det så har jeg hatt noen sessions med psykologer. Da jeg var med på influenserne så fikk vi det med på kjøpet. Vi fikk psykolog. Jeg tror de fleste som er med på TV-program får en psykolog. Hvorfor? Husker jeg ikke helt. Og på den tiden så hadde jeg ikke så veldig mye penger. Så jeg fikk jo dette her gjennom TV Norge. Og etter det så slutta jeg fordi jeg ikke hadde så mye penger å rutte med til psykolog. For psykolog er dyrt. Vil du leve så må du betale for det! Rett og slett. Og det begynner jo å bli noen år siden. Og jeg gikk jo til henne bare kanskje 8 ganger eller noe sånt. Men jeg får ikke til. Jeg får ikke til livet. Så den 10. november så hadde jeg akkurat fått ny fastlege. Noe som var veldig, veldig avgjørende for meg. Fordi det var en fastlege som virkelig ville hjelpe meg. Hun har tidligere jobbet i DPS. Og hun vet hva hun skal se etter. Hun vet hva hun skal spørre om. Og hun vet hvordan hun tar vare på andre mennesker. Noe som er veldig viktig for meg. Jeg trenger en sånn fastlege. 10. november så dro jeg til fastlegen min. Og jeg åpnet meg opp. Og hun etter få minutter sa, skriv en søknad. Og så kommer du tilbake igjen hit om en uke. Og så sender vi den sammen til psykologer. Så da sa hun at hun hadde jobbet i DPS, og at hun virkelig ville hjelpe meg, og hvis vi ikke fikk dette her, og hvis vi fikk avslag, så skulle hun jobbe på, og jobbe på, og jobbe på. Hun kjente personer, hun skulle få meg inn. Og jeg bare... Det føltes veldig godt. Jeg ble godtatt inn til vurderingssamtale hos psykolog, og jeg fikk noen papirer. Og dette her vlogget jeg. Hallo, i dag så er det 6. desember. Som jeg har fortalt til dere og vært ganske åpen om, så er jeg i prosessen nå ved å prøve å få hjelp.
Jeg snakket med legen min for et par uker siden om at jeg ønsket henvisning til psykolog. Og jeg fikk brev for et par uker siden igjen fra Diakonhjemmet sykehus, hvor jeg skal på en halvdagsvurdering på vinneren eller noe for vurdering videre. Jeg er veldig glad for at jeg fikk muligheten til det. Det er veldig kjipt å på en måte... Når jeg var hos legen, så hun er jo helt fantastisk, og hun ristet på hodet, og hun fikk tårer i øynene, og så hun ville klemme meg når jeg hadde liksom... For jeg skrev en søknad som hun skulle skrive videre til psykologer og sånt i Oslo, da. Og hun sa sånn, vi skal få deg til å få hjelp, jeg skal kjempe for deg, og sånn, så det er veldig hyggelig. Noe dere ikke vet, og som jeg har sagt til veldig få, er at... I 2018 så ville jeg ikke leve. Hadde det veldig tungt og syntes at det var vanskelig å leve. Så jeg ville dø. Og jeg prøvde å dø. Jeg vil ikke gå så mye mer inn på det. Men det var jo også noe hun skrev i henvisningen. Jeg vet ikke om det er vanlig å få psykolog med en gang hvis de har muligheten til det. Eller om alle må gjennom en sånn her vurdering. Men jeg mener at utifra det brevet så burde jeg fått psykolog... Med en gang da. Det som er greia nå er at jeg tenkte at jeg har lyst til å gå gjennom mye av det skjemaet her som jeg skal fylle ut sammen med dere. Jeg har så vidt gått over nesten alle spørsmål, og det er veldig mye. Jeg skal dit 22. desember. Vurderingen vil få ett av følgende utfall. Du får rett til nødvendig helsehjelp i spesialhelsetjenesten. Tenk at alle ikke får nødvendig helsehjelp. Du skal få en frist dato for når helsehjelpen senest skal starte. Enten i form av utredning eller behandling. Det er masse greier på det papiret her som jeg ikke orker å lese akkurat nå. Masse papirer her også hvor det er rett til å klage. Du har fått time for kartlegging og vurdering ved allmennpsykiatrisk poliklinikk, voksenpsykiatrisk avdeling på vinneren. Vi ber deg holde av 3 timer. Ja, så her er det jo bare å skrive på da. Så godt det går. Alle som blir innkalt til halvdagsvurdering blir rutinemessig bedt om å fylle ut noen spørreskjemaer. Noen spørreskjemaer. Det er ganske mange spørreskjemaer her. Både bakside og fremside. Oh my god. Så funker jo ikke pennen min da, det. Rødt. Det er forferdelig. Jeg kan ikke skrive med rødt. Kom igjen nå, drittpenn. Tidligere behandling i spesialtjenesten. Tidsperiode og sånn. Oh my god. Når var det jeg drev og gikk til psykolog og sånn igjen da? Jeg har jo den journalen min et eller annet sted. Den brukte jeg til å skrive boka mi. Så til dere som ikke har sett vloggen angående boka, så kan jeg jo vise dere barnevernsmappene mine. Har dere hele mitt liv skrevet ned svart på hvitt, 4 tjukke permer, og så skal jeg liksom finne ut akkurat hvor det står når jeg fikk hjelp. Å, Gud av meg. Jo, her kom den opp. Jeg søkte om både barnevernsmappa mi og journalen min når jeg var hos psykiater. Så her er jo litt av det. 2012. Å, Gud. Epikrise, voksenpsykiatrisk poliklinikk, Hallingdal. Har du noen somatiske, som betyr kroppslige sykdommer / plager? Og så er det bare en liten sånn strek man kan skrive alt på. Hjertebank, leddsmerter, tåkesyn, svimmel, ømhet. Antall måltider per dag. Hvor mange grønnsaker frukt per dag? 0. Åh, fysisk aktivitet. Det er det her som er så irriterende, for at når man kommer til legen, altså det her var min forrige lege, og derfor jeg bytta lege, hvor jeg bare sånn, jeg fortalte at jeg var så utmattet, og det er alle disse symptomene man får av depresjoner. Ja, spiser du regulert? Spiser du, går du en tur? Hvor ofte driver du med motionering? Aldri, mindre enn en gang i uka. En gang i uka. Mindre enn en gang i uka, jeg motionerer jo aldri. Hvor lenge holder du på hver gang? 15-30 min, da går jeg til butikken og hjem igjen. Er det noe du ønsker hjelp med å endre? Vet ikke. Sover du vanligvis godt? Nei. Har du problemer med innsovning, tidlig oppvåkning eller ja? Hvordan er døgnrytmen din? Snudd opp ned! Ønsker du veiledning for bedre søvn? Ja. Her kommer sånne vanskelige, synes jeg. Hvor ofte drikker du alkohol? Aldri, månedlig, sjeldnere. Og det er så mange spørsmål nedover. Hvor ofte har du i løpet av det siste året ikke...
Hvor ofte har du i løpet av det siste... Åh, jeg må lese ting flere ganger, for jeg skjønner ikke spørsmålet. Hvor ofte har du i løpet av det siste året ikke vært i stand til å stoppe å drikke alkohol etter å ha begynt? Hvor ofte har du... Jeg klarer ikke, jeg skjønner ikke spørsmålet. Hvor ofte har du i løpet av det siste året... Hvor ofte har du i løpet... Jeg klarer ikke. Hvor ofte har du løpet av det siste året? Hvor ofte har du løpet av det siste året unnlatt å gjøre ting du skulle gjort på grunn av drikking? Aldri, jeg har ikke noen alkoholproblemer. Dette skjemaet inneholder 34 utsagn om hvordan du har hatt det i løpet av den siste uken. Les hvert utsagn og tenk over hvor ofte du har følt deg slik den siste uken. Kryss av, ja ok. I løpet av den siste uken har jeg følt meg forferdelig alene og isolert. Nesten hele tiden. Har jeg følt meg anspent, engstelig eller nervøs? Nesten hele tiden. Har jeg følt at jeg hadde noen å støtte meg til når jeg trengte det? Midt på treet. Det er det som er så vondt, er at jeg har jo på en måte noen å støtte meg på, men jeg velger å ikke gjøre det i mer enn 20% grad, holdt jeg på å si. Fordi jeg er så lei av å være den syke personen, hvis du skjønner jeg mener. Folk forstår ikke, og det er det jeg synes er så vanskelig. Det er sånn... Greit nok at, altså Mathilde for eksempel, hun er så vanvittig bra. Hun er sånn som sier sånn, jeg vet at du har hatt det vanskelig denne siste tiden. Nå burde de rundt deg være ekstra varsomme på det. Eller gi deg oppmerksomhet, eller gjøre sånn og sånn og sånn. Og hun er veldig fin å snakke med, men samtidig så forstår ikke folk. Men de respekterer, og det synes jeg er fint. Har jeg følt meg helt uten energi og entusiasme? It's everyday, bro. Har jeg følt meg i stand til å takle det når noe har gått galt? Jeg takler det jo. Ikke. Jeg sover, liksom. Har jeg vært plaget av verk, smerte eller andre fysiske plager? Ofte. Snu arket. Å, Gud, det er enda mer. Har jeg lagt planer for å gjøre slutt på livet mitt? Det jeg forklarte til legen er jo at jeg har ikke dødstanker. Men jeg er redd for å få det. Og jeg kjenner meg selv, og jeg ser det komme på en måte. At jeg kommer dit, og det er det jeg er redd for da. Har jeg følt meg overveldet av mine problemer? Åh, Gud, ja. Har jeg hatt problemer med å sovne eller våkne ut fort igjen? Yes. Det virker som at de bare har... Det er det de har. De har stiftet sammen masse... Jeg er på siste side. Ja, de har stiftet sammen bare masse forskjellige type ark, eller skjemaer. Så nå kommer det yrke. Hva faen skal jeg skrive på yrke da? Influencer! Æsj! Entreprenør? Nei. YouTuber? Vet de hva det er, liksom? Jeg skriver bare sosiale medier-kreatør. Det funker ikke pennen min. Sånn. Kom igjen, penn. Ja, jeg er snart ferdig. Skal ha fancy penner, men om de er bra, det... Hjelper det? Jeg orker ikke fylle inn resten med rødt! Jeg kan ikke det! Pårørende. Hvem faen skal jeg ha som pårørende da? Tor Olav? Tidligere fosterfar? Ja, det var jo egentlig klipp som var på 48 minutter, tror jeg dette klippet egentlig var på. Det var, jeg gikk gjennom hele, men tenkte at det skal dere få slippe. Grunnen til at jeg valgte å vise dere disse klippene er fordi at det er mange som er usikre på hvordan en sånn prosess kan fungere, og derfor har jeg lyst til å vise dere hvordan den kan fungere. Det er vanskelig å få 10 papirer hvor du skal svare så godt du kan på hvordan du har det. Jeg synes det er vanskelig å vite hvordan jeg har det. Og så blir jeg litt frustrert, fordi på arket så sto det sånn, har du hatt det sånn den siste uka? Og jeg har det jo, som det jeg skriver på papirene, hele tiden. Alle dager i året. Og disse papirene her skulle jeg da ha med meg til vinneren den 22. desember. Jeg hadde ekstremt mye nerver dagen før. Dere kan jo få høre litt. Klokka er 23, tirsdag 21. desember, og i morgen så skal jeg på halvdagsvurderingen. Jeg gruer meg. Jeg gruer meg fordi jeg vet at jeg kommer til å bli kjempesliten. Jeg husker tiden jeg gikk til psykiater, så var jeg veldig utslitt etter hver time, fordi at det tar på å få masse spørsmål, og du tar deg sammen, og du tenker hvordan er det jeg har det. Og jeg er jo generelt sliten fra før. Jeg gruer meg også fordi det som er forskjellen på nå, når jeg søker hjelp, og på da jeg gikk på videregående, var at siden jeg var i barnevern og fosterbarn og sånn, så var det liksom ikke noe... Jeg var ikke med på noen søknadsprosess, jeg fikk bare tilbud om psykolog. Så jeg har på en måte ikke visst at det har vært en så lang prosess, og det er veldig uvant for meg. Jeg er ganske sikker på at jeg får en psykolog, og det er fordi at jeg har mange års erfaring med å gå i terapi. Og det er en sånn ting som styrker saken min da, om at jeg kan få det. Og det er det jeg synes er så trist, at man er på en måte...
Det er liksom de som har vært i systemet før får det lettere enn de som ikke har vært i systemet før. Og det synes jeg er dumt, for en gang må jo være den første. Og hvis den første er, altså, ja. Jeg har jo ikke fått noen vurdering over noen diagnoser. Jeg har ikke blitt vurdert på mange år. Siden jeg var kid, holdt jeg på å si. Siden jeg var 18 år. Så jeg lurer på hvordan jeg kommer til å håndtere det. Klokka er, ja, 11 nå. Jeg skal være der klokka 12 i morgen. Så jeg skal være der om 13 timer. Og tenker at jeg burde prøve å sove nå. Jeg er så nervøs. Jeg er så kjempenervøs at jeg har sykdomsfølelse i kroppen. Jeg har så mye angst. Men jeg føler meg veldig trygg. Hadde det vært at jeg skulle vært på et foredrag, så hadde jeg vært sånn, niks, jeg kommer ikke til å dra. Men jeg vet at dette stedet her er der fordi jeg har det som jeg har det. Og de skal hjelpe meg. Men jeg er så redd for at jeg ikke klarer å snakke. Jeg er redd for at jeg ikke får fram. Det jeg vil si, jeg vet at ikke jeg kommer til å få ut alt som jeg har i hodet. Men jeg har de skjemaene som på en måte ting har krysset litt av på. Det er jo veldig sånn, vi tenker i hvert fall ligge meg. Og så får vi se hvordan dette går. Jeg skal drikke masse vann i hvert fall. Så får vi håpe at jeg klarer å sove. God natt. Og så var det tid for dagen hvor jeg skulle til psykolog. Jeg hadde nesten ikke sovet noen ting. Jeg var kjempenervøs. Dette er linje 5, ringen. Line 5, ringen. Da var jeg på vei. Jeg gruer meg. Hjertet mitt banker veldig akkurat nå. Det er en dame bak meg med samme papirer som meg. Eller hun kom med den konflikten. Så jeg vet at hun skal hit hun også. Og det stresser meg. For det er jo sånn, skal jeg gå fortere for at hun ikke rekker å ta meg igjen? Eller så. Ja. Ikke selvfølgelig feil. Fikk der. Hva er det du gjorde bortover dit? Bort. Jeg har en liten pause nå. Klokka er 2 eller noe. Det er ganske intenst. Det føles bra. Jeg føler meg veldig varetatt her. Så det er viktig. Da jeg kom dit, så skjønte jeg ingenting. Det var en veldig lang vei å gå opp, langt opp i skauen, virket det som. Det var jo en svær bygning med sikkert 15 forskjellige innganger, og hun, jenta som gikk lengre bak meg, hun skulle da tydeligvis senere også på det samme greiene som meg, antar jeg. Så jeg ser jo også at hun sliter med å finne ut av hvor faen vi skal inn. Og så går jeg rundt bygget for å tenke kanskje det er der, og så kommer jeg tilbake igjen til hovedplassen, og så ser jeg, oi, nå er hun jenta borte, faen, har hun sikkert gått riktig, og så har ikke jeg fulgt med. Men så kommer det en dame, og jeg bare, hei, unnskyld, er du kjent her? Og hun bare, hva sa du? Hun var dansk. Jeg bare, excuse me, are you known around here? Where is entrance 1C? Eller noe sånt. Ja, jeg var så dårlig. Over det, ja. Jeg bare, ok. Og så når jeg kommer inn dit, så er det et lite venterom med kanskje 8 stoler. Og det er jeg og hun andre jenta. Etter hvert så kommer det en ung kar og sier, Nelly Krakstad. Jeg bare, hei, hei. Og da var det en psykologstudent. Og det var litt sånn kleint, fordi at han var veldig stille, han virket litt nervøs, og det er så mange ganger, og han prøvde å dra noen jokes, sånn, ja, jeg går meg litt vill her, jeg også, hehe. Viste meg hvor laboratoriumet var. Og så kom vi opp til det lille, bitte lille kontoret. Begge hadde munnbind, og så drar han munnbindet sånn på avstand, og sier sånn, her ser jeg ut, bare sånn du vet det. Og jeg bare, ok, sånn her ser jeg ut. For at man får jo et helt annet forhold til hvis man ser hele personen, versus hvis man bare ser dette her. Og han sa jo at han var psykologstudent, og så sa han liksom en gang før jeg rakk å si noe sånn, men det kommer en lege inn etterpå, etter jeg har vurdert, for å gå gjennom vurderingen sammen med meg, for å liksom fastslå hva det du trenger på en måte. Sånn at jeg ikke trengte å være redd for at, herregud, en psykologstudent, hva er det han vet liksom? Han var kjempeflink. Han var, jeg synes det var bra at det var en psykologstudent, for at jeg tenker det samme med leger også, at jo yngre de er, jo mer eager er de etter å hjelpe, jo mer vil de lære, jo mer, ikke sant? Så for min del så synes jeg det var hyggelig.
følte nesten at vi var venner. Han var så rolig, og han var veldig forståelsesfull, og nikket mye, og la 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 la. Og jeg var kjempenervøs for at jeg ikke klarte å si noe. Men jeg vet jo bare, når han spurte, hva er det du trenger hjelp til? Eller, hvorfor er du her? Jeg bare, i kanskje 10 minutter, og jeg bare, ja, så det var litt sånn kort fortalt. Og han bare, oi, ok. Og så var det egentlig bare masse spørsmål. Vi hadde en veldig sånn harmonisk tone, det var veldig rolig, det var veldig fint og sårbart. Plutselig kommer det en lege inn. Bare, dang, dang, dang! Hei, jeg må bare spørre deg. Har du noen problemer med sånn og sånn og sånn? Noen sånn kroppslige plager? Bare, nei, ikke noe sånn. Sånn. Ok! For det viser seg at jeg skulle gå og ta noen blodprøver. Fordi at hvis jeg skal begynne på medisin, så må de finne ut om kroppen min takler det. Og det er det som er så fint med dette stedet her, er at de har jo alt dette her på samme sted. Slapp å dra til et annet sted for å ta blodprøver i hvert fall, og det var ganske nice. Jeg gikk i etasjen under, der han viste meg. Glemte papirene jeg skulle ha med meg, så jeg måtte gå opp igjen, og så var døra låst, og så måtte jeg stå og vente der i 2 minutter, og så måtte jeg gå ned. Åh, det var bare sur. Og alt dette her tok jo til sammen 3 timer. Etter jeg var ferdig og liksom snakket med han, så fikk jeg beskjed om å gå ned igjen på venterommet, fordi da skulle hun legen komme inn og snakke med han om denne vurderingen her. Så jeg sitter nede på venterommet i kanskje 20 minutter, 20-25 minutter, og så henter han meg inn igjen. Og så satt vi oss ned igjen, og så sier han, du skal få hjelp. Du skal få psykolog. Jeg har fått psykolog. Og det var sånn, jeg kom inn dit, så i stedet da jeg hadde den pausen, så snakket han, fordi jeg snakket med en psykologstudent, og jeg snakket med han i sånn 2 timer, og så fra 2 til halv 3 så snakket han med en lege, og så konkluderte de med at jeg har moderat depresjon, noe jeg egentlig visste. Jeg har jo vært deprimert hele livet, holdt jeg på å si, og at jeg får en psykolog. Så sa han at ja, kapasiteten er jo sprengt, men det er jo soleklart at du trenger hjelp, og jeg bare, det er fint å høre, men samtidig er det jo ikke det, på en måte. Det er intenst. Nå skal jeg egentlig pakke, og så skal jeg og kjæresten min dra til Trysil, men jeg tror jeg må sove. Men da han sa det at jeg får psykolog, så altså jeg tenkte sånn, altså skuldrene mine sank så mye. Og jeg ringte jo kjæresten min med en gang. Og så sa jeg til han at jeg føler meg jo gæren. Fordi jeg er så annerledes. Og så behandler jo folk meg som om jeg ikke er det, noe jeg egentlig liker også. Men da er det så lett å føle at man er gæren. Så når en profesjonell vurderer deg og sier at ja, jeg ser at du trenger hjelp, så er det sånn, ok, jeg er normal. Skjønner dere hva jeg mener? Men jeg får i hvert fall psykolog på vinneren oppe i... Hvor blir det? Der. Så det gledes. Og utifra den vurderingssamtalen på 3 timer, så var det jo på en måte bare vi utredde meg for depresjon, fordi det er på en måte depresjon som er det som kan ta livet av en til slutt. Og jeg ble diagnostisert med moderat depresjon. Google it. Men det betyr basically at det er det samme over lang tid, at man ikke fungerer over lang tid. Og det her, jeg ble jo ikke noe overrasket over det, fordi jeg har jo på en måte, jeg har fått diagnosen tidligere, og jeg har jo selvfølgelig har jo over 10 år, altså fra jeg var 18 til jeg ble 28 nå, så har jeg jo på en måte hatt bedre og verre tider, men de siste årene så har det vært veldig moderat. Så jeg ble ikke noe sjokkert. Jeg har jo på en måte hatt det sånn i såpass mange år. Så jeg ble ikke noe lei meg av det. Men mer sånn, ok, deilig å få en oppfriskning i diagnosene, det er sånn enda, ok, da burde man kanskje begynne å gjøre noe. Så jeg får time i la januar, faktisk, hos psykolog, det blir veldig spennende. Han spurte om jeg ville ha en dame eller mann, og jeg bare får lov å velge. Så sa jeg mann, fordi de damene jeg har snakket med tidligere har vært totalt unmatch, mens jeg har hatt en mannlig psykiater, var han da. Så de er jo litt mer drevne, de har jo noen flere år på baken. Men jeg har bedre erfaring med menn. Jeg vil jo gjerne vlogge litt da også. Jeg får jo ikke vlogget timene, men litt erfaringer rundt hva jeg tenker. Så kanskje de som vurderer å søke hjelp eller som er i samme prosess selv, kan på en måte ha noen å støtte seg på, lene seg på og kjenne at ok, greit, sånn gikk det for en i dag. Kanskje det går sånn for meg i dag også. La, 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 la. At man føler seg litt tryggere da. Da jeg kom hjem igjen, så var jeg ekstremt sliten. Jeg trodde jo ikke at jeg kom til å få svar i dag. Så jeg var ikke
forberedt på så mange følelser på en og samme dag. Åh, jeg vet ikke hvordan jeg skal takle disse følelsene. Når jeg liksom kom hjem hit, så bare slo det meg en vegg av hvem jeg har vært her, og jeg vet ikke, jeg føler på at nå har livet mitt kanskje snudd. Nå har jeg liksom mer håp på ting. Jeg har i hvert fall kjøpt meg Mac-en. Og så skal jeg pakke. Jeg skal på juleferie i dag. Skulle ønske det var i morgen. Jeg tok blodprøve også. Og det er så vondt å ta blodprøve. Ah, den jævla teipen! Men bare gjør det fort. Ah! Oh, den teipen satt skikkelig godt fast da. Hater nåler. Gjør du det? Du har jo masse tatueringer, sier han mannen. Jeg bare, fy faen, det er jo ikke det samme. Jeg var jo så dum at jeg tenkte at jeg og kjæresten min kunne dra rett på juleferie til Trysil samme dag. Det endte opp med at vi gjorde det, men at jeg ikke klarte å dra før klokka var 9 på kvelden. Jeg var helt utslitt, stakkars kjæresten min. Jeg var så irritert, og så trøtt, og så lei meg. Og jeg ville bare sove, og han forsto ikke at jeg trengte mer enn en time søvn. Ja, men hvis vi ikke kan dra 5, så kan vi dra 6 da. Så jeg sa, hvordan kan du forstå så lite? Skjønner du ikke at jeg egentlig trenger en uke søvn? Så, ikke sant? Og så ble det litt sånn slafsing, for at jeg forventer at folk skal vite hvordan jeg har det, og det er ikke sånn det funker. Hele den prosessen her for meg har egentlig vært mest slitsom, fordi det er veldig få av mine venner rundt meg som har brytt seg. Og det gjør vondt, fordi jeg vet ikke, jeg er bare oppvokst med det. Jeg er oppvokst med det. At ikke så mange liksom, altså venner, spør meg, så jeg vet på en måte hvor vondt det gjør, så jeg har liksom alltid vært flink selv, jeg vet at det er det, flink selv til å spørre folk hvordan det går, og hvis jeg ser at noen legger ut noe vondt på story, så skriver jeg til det, eller jeg skriver klem, eller ring meg, eller jeg ser deg, eller jeg tenker på deg. Og så er det absolutt ingen av disse personene som bryr seg tilbake. Og så blir jeg sånn, på sånne her psykisk helsedager, hvor alle disse menneskene på sosiale medier skriver hvor viktig det er å bry seg. Og så er det jo ingen av de som gjør det selv. Så det var veldig tøft sånn sett. Jeg hadde kjæresten min som liksom snakket med meg og som, dette går bra, dette klarer du. Og så det var deilig. Så jeg vil bare med det si at hvis du har en venn som går gjennom det samme, eller som har det vondt, eller nødvendigvis kanskje ikke går til psykolog, men som har det vondt, snakk med dem. Og spør genuint fordi du bryr deg. Det har skjedd en gang at det har vært noen som har spurt, ja, hvordan går det i dag da? Så jeg har sagt, nei, det går ikke så bra. Og så har de blitt sånn, fordi at de egentlig ikke bryr seg. De spør bare fordi det er normalt å spørre. Men det er få som faktisk vil vite om du har det bra. Så vær genuine når dere spør, og spør. For mange unge som går gjennom dette alene, så kan det være avgjørende på om man har lyst til å leve eller ikke. For det kan være mange som tenker at, hvem er det jeg skal leve for, på en måte? Men det er det jeg har lært meg gjennom mine 28 år, at jeg lever ikke for noen andre, jeg lever for meg. Jeg lever for at jeg skal få oppleve ting, jeg lever for at jeg skal lære ting, for at jeg skal ha det fint med meg selv. Jeg lever ikke på andres premisser. Jeg skaper meg et liv utifra de menneskene jeg velger å ha livet mitt. Jeg skaper meg ikke et liv utifra de som velger å ta kontakt med meg. Så ja, det er vel egentlig hele historien. Jeg har prøvd å leve livet mitt alene i noen år, men nå er jeg sliten, og trenger jeg hjelp. Og da håper jeg at de som er i tvil selv på om de klarer å leve livet sitt eller ikke. Og ikke bare overleve, men virkelig leve livet sitt. Ikke være i tvil om å søke til hjelp. Og hvis du får et avslag, søk igjen, søk igjen, søk igjen. Det ordner seg jo alltid. Men vil man leve til det ordner seg? Eller vil man overleve? Det var denne videoen. Jeg vet ikke hva mer jeg skal si. Men søk hjelp. Dette er en veldig fin hjelpetjeneste. Og så snakkes vi i neste video. Ta vare på dere selv, ta vare på de rundt dere. Og så snakkes vi bare i neste video. Ha det!